President, jeg vil også takke sakens ordfører for en rask og god saksbehandling. Det er en viktig sak som vi skal behandle, og det er viktig at man har en framdrift i disse sakene. President, et lokalsamfunn har bedt storsamfunn om hjelp fordi de ikke føler seg trygg og har sitt virke i sitt lokalsamfunn når det meldes store nedbørsmengder. Opo ble vernet, som vi vet, tidlig på 1970-tallet, og lokalsamfunnet har selvfølgelig forholdt seg til det. Men i oktober 2014 så inntraff en betydelig flom i vassdraget, som medførte store skader sentralt i Odda og rundt Sandvinvannet. President, det første lokalsamfunnet gjorde etter at flommen de ble utsatt for, var å ta vare på sine innbyggere og starte arbeid med å sikre samfunnet. Utover 2015, når man fikk kontroll eller oversikt over skadene, var det tid for å se fremover. Hvordan kan en sikre seg best mulig for fremtiden? Det ble tatt kontakt med oss på Stortinget i forbindelse med fremleggelsen av statsbudsjettet 2016, og et enstemmig storting har i anmodningsvedtak bedt regjeringen om å legge frem en sak om varig flomvern i oppvassdraget i løpet av 2016, hvor alle aktuelle tiltak, inkludert konsesjonsbehandling i nedre del av vassdraget, vurderes. President, det er det vi er invitert til å gjøre. Det er i dag gangsatt tiltak langs elvestrekninger gjennom Odda tettsted, og de tiltakene som er gangsatt er dimensjonert for å sikre mot en 200-årsflom med et klimapåslag på 40%. Flomsikringstiltakene vil dog ikke begrense flomvannstanden oppstrøms i Sandvinvannet. President, det å åpne for konsesjonsbehandling i vern av vassdrag er en krevende og må gjøres kun i ekstraordinære tilfeller. Det er ikke noe enkel sak for oss å røre de elven som et flertall har bestemt at man skal verne. Men i ekstraordinære tilfeller så tror vi at det er nødvendig, og i dette tilfellet, og det er tilfellet i denne saken. Det er videre slik at skulle en få konsesjon, vil en likevel opprettholde store deler av vernet. NVE i sin gjennomgang viser at verneverdiene som lå til grunn for vernet synes å bli relativt lite påvirket, ettersom aktuelle utbyggingsstrekninger mellom Sandvinvannet og fjorden er sterkt påvirket av menneskelig aktivitet, og de største verneverdiene ligger lenger opp i vassdraget. President, NVE og Odda kommunes mulighetsstudie for flomdempende tiltak i oppvassdraget skal være ferdigstilt i disse dager. Mulighetsstudiet vil gi oss noen svar på hva en kan gjøre for å sikre vassdraget så godt som mulig, og må selvfølgelig inngå som en sentral del i en konsesjonsbehandling. Tiltak i Opo kan få konsekvenser for laks og sjøørret. Fra vår side er det viktig at vi tar hensyn til dette når man skal sikre Opo mot flom i fremtiden, og at man har et godt øye til og tar vare på fisk og fiskeforvaltningen på en best mulig måte. Odda-samfunnet har bedt oss om å få vurdert alle mulige tiltak i jakten på flomvern, og det er vi villige til å gi dem, og også åpne for konsesjonsbehandling. Takk.